Hola amigos! Dette er kanskje litt sent ute da, men jeg har ryddet på padden, og der fant jeg en del videoer fra Gran Canaria som lå klogget opp minne. Så nå må jeg bare rydde og få de vekk. Vi starter med noen som plent vil pushe på oss noe som grønt, ekkelt stoff. Noen sånne nederlandske greier. I et land hvor det finnes tropikal og det finnes kruskampo, så ville de presse på oss dette her. Men heldigvis, det finnes et håp. Det er noe som heter Kims Bar der også. Skal vi se litt i utkanten av Playa del Inglés, finner vi det hollandske senteret. Det inneholder mye rart. Stort sett barer, noen butikker, litt av hvert. Men som alt annet i Holland, så er alt fokusert om noe som ikke er bra i det hele tatt. Altså, jeg liker veldig godt å dra til Amsterdam. Jeg liker veldig godt å sette meg ned på Susie's Saloon. Og når jeg sitter på Susie's Saloon, så kunne jeg veldig godt tenkt meg å ha tatt meg en øl. Men på Susie's Saloon så har de ikke øl, de har bare Heineken. Og det er noe som gjennomsyrer dette stedet også. Bare se Heineken Café. Der er så mye Heineken at det er til å holde på seg få spy av. For Heineken er ikke øl. Altså øl, det er definert av forskjellige ting. Ikke minst av at det smaker godt. Altså øl, det er noe som smaker godt. Og det er vel alle bevisene du trenger for at Heineken ikke er øl, for Heineken smaker ikke godt. Altså Heineken er ikke øl, for det smaker ikke godt. Men nå skal jeg ikke snakke så mye mer om det. Nå skal jeg da se det samme kaotisk redigerte bildene uten mål og mening fra Hollandeser-senteret. Og kommer til å være noe som ser ut som Heineken-reklame, men bare husk på at Heineken er ikke øl. Du må for enhver pris unngås. Det smaker helt forferdelig. Det er, ja, altså her i Merida så er det en karaokebar som jeg aldri går på grunn av at de bare har Heineken-øl. Jeg går på en annen plass som også har Heineken-øl, men de har i hvert fall et alternativ. Altså, til og med tysk øl er jo bedre enn Heineken. Heineken er bare helt grusomt. Men når det er sagt, så har de altså her inne på Hollandeser-senteret et sted som heter Kims Bar. Og de selger vanlig øl, og de selger vanlig øl til bare 1,5 euro for halvliteren. Dette skiltet her, det forteller at det er en coffee shop her, men det er ingen coffee shop. Trasker rundt og leter til den coffee shoppen, men det er ingen coffee shop her fra Hollandeser-senteret. Tenk om det hadde vært det, det hadde vært en velsignelse for alle. Men nei, ikke en eneste coffee shop på Hollandeser-senteret. Det tross for at det sto det på skiltet. Altså, se han der, den tragiske Heineken-fyren der da. Nei, nå skal ikke jeg snakke mer om Heineken. Nå skal dere bare se bildene. Og så være oppmerksom på en ting. Kims Bar ligger også på Hollandeser-senteret. Så det går an å få seg en god billig øl. 1,50 for halvliteren.
Heineken, det må jo være et av de verste ølene I hele verden. Jeg vil nesten si at Heineken så ille at det kvalifiserer ikke engang å bli kaldt for øl, men... Det de fokuserer på. En av de minst kjekke tingene med hele Nederland, det vel Heineken. Jeg liker jo veldig godt Susie's Saloon I Amsterdam. Men det en tragisk ting. De serverer bare Heineken-øl der. Jeg kjenner jo igjen husene fra Amsterdam. Men friheten I Amsterdam, den har du vel neppe her. Gamle kinomasochister og andre sletne mennesker på jakt etter billig øl bør virkelig oppdage Kim's Bar på Mas Palomas Playa del Inglés. Det ligger I dette her hollandesersenteret, altså hollandsk senter, men en engelsk bar. Et friskt pust. Her har de skikkelig øl. De har ikke bare Heineken og denne dritten som kommer fra Holland. Altså her har de skikkelig øl, og skikkelig klienter. Jeg må si jeg savner Viken Pub I Stavanger. Men å være på Kim's Bar, det jo nesten like godt. Det jo samme type klienter. Jeg følte meg rett og slett helt hjemme her, jeg. Det mye å gjøre. Gratis wifi og karaoke og mye som skjer spesielt I slutten på november. Da har de noe som heter, hva heter det? Det I forbindelse med denne kreftaksjonen, prostatakreftaksjonen, så har de noe som et spesialarrangement I forbindelse med fjerning av disse vertene. Her kommer Kim, det hun som arrangerer det hele. Virkelig underholdende menneske. Hun så totalt overtatuert at det ganske sprøtt. Hun kunne sikkert fulgt en hel tatobok bare med hennes tatueringer. Typisk kjekk engelsk barvertinne som har fått nok av det dårlige været I England og dratt til Gran Canaria og startet sin egen bar der. Skal ikke si at utseende sånn voldsomt bra, men det typisk sånn som det på Gran Canaria. Det teltleirer, og det veldig lite som voldsomt fint. Men 1,50 € for halvliteren. Jeg mener, kom dere til Kim's Bar. Det der dere skal være. Ikke på sosialkontoret. Det alt for dyrt. Det ingen Kim's, ingen kos. Det vil si, det ikke helt sant. Muligens har ganske bra underholdning på kveldene. Men plasser som tar kvelden hvor det veldig mye sult skulle gått til, det var ikke fjort. Jeg tenkte jeg skulle få med hvor pass stilig innredningen før det så mye folk at det ikke går an å se noe. Baby
det var sånn stort sett alt som var igjen da, ifra Gran Canaria. Det er et lite klipp ifra Kasper Center også. Der er det tre, ikke mindre enn tre karaokebarer. Ganske kjekt sted for oss å like den slags. På Kasper Senteret der er det ikke mindre enn tre forskjellige karaokebarer på et veldig begrenset areale. Det er en veldig ok plass å besøke hvis du har lyst til å synge. Fra Gran Canaria. Og det kommer jo flere neste år. Jeg tror det da. Vi får se. Ha en riktig god helg.